I dag vi på besøk hos kunden vår Cheffelo, som du kanskje kjenner som Godt, levert. Hvor vi skal få en liten omvisning I produksjonen deres. Og ikke minst se den nyeste teknologien vår, plukkeroboten. Skal vi gå og se om vi finner Vibeke? Det hun som daglig leder her. Hei, Martina! Hei, går det bra? Det ligger med deg? Ja. Velkommen til oss. Takk for det. Nå jeg veldig spent. Kan vi få se litt hva dere driver med her? Ja, det klart du kan. Vi jo helt på starten av produksjonslinja. Det vi gjør her jo å lage bokser. Det som skal bli matkasser hos oss. Vi lager de tre forskjellige størrelser. Tre forskjellige høyder, litt avhengig av hvor mye mat hver enkelt kunde bestiller. Og så tar vi det inn på bånda her. Og det jo egentlig her selve magien skjer. For på dette tidspunktet så får vi på kundens navn og adresse. Så fra dette øyeblikket her så alt 100% personifisert. Ja, og det 80 forskjellige retter som kundene kan velge. Så kan du få forskjellige porsjoner, eller til to mennesker, eller fire, eller seks, alt ettersom. Og så går vi jo inn I det som du kjenner ganske godt fra før. For det første steget handler om å få menyene på plass. Og da har vi jo et printerom hvor dere har vært den store leverandøren da, for å sørge for at vi får dette til å fungere. Så da bruker vi strekkoden fra kassen og hvilken kunde dette og så kommer da de riktige menyene og oppskriftene opp I kassa. Så det skjer direkte da med en gang strekkoden leses, så får den korrekt meny, sikker at det ikke skjer noen feil der. Så vi veldig fornøyde med dette. Det har jo vært en stor investering og en stor omlegging for oss, men det muliggjør jo at vi har så mange forskjellige retter å velge I. At vi slipper å stå manuelt og plukke menyene som vi gjorde tidligere. Da var jo hele denne mesaninen stappfulle folk som bare hoppplukket oppskrifter og la I kassene. Og det har både vært bra effektivitetsmessig, men også gitt oss muligheten til å ha en mye større variasjon I tilbudet. Og alt dette går jo direkte ut på linjene, så vi jo fullstendig avhengig av god driftstid og oppetid, ellers så stopper det opp for alle som jobber senere I prosessen. Og her jo da det vi kaller Robin. Men den nye roboten som vi jo da samarbeider om å få I drift. Ikke sant? Det her spennende. Den her jo veldig, veldig stolt av. Dette jo den nyeste utviklingen vår, den nyeste teknologien vår. En såkalt plukke- og plasseringsrobot. Som bruker maskinlæring og bildebehandling og AI og noen kompliserte algoritmer for å plukke riktig krydderpose til riktig kunde. Og opp til tre krydderposer per boks. Og den her nå helt rykende fersk. Den har stått hos dere bare noen uker. Ja. Hva betyr den roboten her for dere? Nei, vi synes jo først og fremst at det veldig morsomt å være med på utvikling og prøve ut nye ting. Så det et morsomt prosjekt å være med på, og alle snakker om roboter og maskinlæring og alle de tingene, så det gøy å få lov å være med på den reisen. Nå I første omgang så jo målet at disse 16 forskjellige krydderblandingene her bare plukkes her oppe av roboten, og så kan vi frigjøre de plassene nede på linja til andre ting. Smart, smart. Mer å velge for kunden. Ja. Ja, det veldig gøy å se. Veldig gøy å se at den går så godt I drift allerede. Det går jo fremover på hver eneste uke, så dette her kommer til å gå veien, tror jeg. Ja, det en veldig spennende reise å være med på. Veldig glad for at dere har vært med på dette prosjektet her sammen med oss, og muliggjort den utviklingen her. Det jo kassene klare da, med krydder og oppskrifter. Og så fordeles det på baner ut fra hvilken linje de skal til. Da. Nå har vi to linjer som operative. Og så går de ned på en linje her, og så kommer ned til produksjonslinjen. Da. Vi plukker med pick-to-light-teknologi. Og ja, veldig fornøyd med det da. Masse
stationer här på det som är liksom den kalla varma sidan. Ja. Och bak väggen så har vi de körda produkterna som är I kylskåpstemperatur. Stämmer. Så då ligger står boxen klar här med menyer och med kryddor och så ska ni då vidare på linjen för att få andra ingredienser. På baksidan är linjen då, på det som vi kallar supply. Här är det ju råvaror från runt 40 olika leverantörer. Hade du varit här på måndag så hade det varit helt tomt. Ja, inte sant. Så allt det här ska bort I löpa en packomgång. Ja. Så nu är ju där kylskåpstemperatur. Ja, det känner man. Alla de tingene som du har hemma I kylskåpet, vi har vi stående här då. Helt på slutten av linjen så putter vi jo is I för att säkra att matvarorna håller sig kjølig helt jämnt I vei. Och så sätter vi på ett lock och då gör pallarna klara för att levereras till transportörerna bara.